Så da ser vi det vi gjorde I forrige time. Det var å regne ut sannsynligheten for tre suksesser av totalt fem. Da brukte vi det vi har lært tidligere. Det brukte tre ting egentlig vi har lært tidligere. Når vi skal rettferdiggjøre og eksemplifisere og forklare den binomiske sannsynlighetsfordelingen. Så det var tre, I hvert fall tre viktige element som vi har lært om tidligere. En koeffisient og to læresetninger. Hva var de to læresetningene? Den spesielle addisjonssetningen brukte vi, og vi brukte også den spesielle multiplikasjonen. Bra. Vi brukte begge de to. Og hvorfor var det den spesielle vi brukte, og ikke den generelle som gjelder alltid? Ja, eller vi har antatt uavhengighet. Og siden vi har antatt uavhengighet, det det som beskriver en binomisk sannsynlighetssituasjon som kan beskrives ved en binomisk sannsynlighetsfordeling, så kan vi bruke de spesielle når vi har avhengighet. Så da skriver vi opp definisjonen her. Nå vi på side 166. Definisjon, side 166. Og jeg skriver da altså at det altså den stokastiske variabelen, og det her veldig viktig, for det her drukner vi lett I. Det den stokastiske variabelen x, som har den fordelingen vi diskuterer. Det altså den stokastiske variabelen som har den sannsynlighetsfordelingen vi snakker om. Og den har to parametre. Den ene parametren Nils, og den andre P. Og jeg skal huske hva P var for noe. P var sannsynlighet, ja. P for probability. Og vi kan si noe mer. Hva slags sannsynlighet? Ja, for suksess. Det heter suksessannsynligheten, og da blir fiaskosannsynligheten selvfølgelig 1 minus P. Bra. Og hva Nils for noe? Stemmer, antall forsøk. Antall forsøk, og det var det siste punktet som sto her, hvis dere husker det. Det fjerde og siste punktet som sto her. Punkt sannsynlighetene for en binomisk fordeling, det lik. P av store x lik lille x. Store x lik lille x. La oss repetere den notasjonen der. La meg kanskje skrive det opp før vi lik Nils x gange p I xt 1 minus p I Nils minus x. Sånn. Kan vi gjerne skrive opp ting her, da, hva ting Nemlig at x, det en stokk var. Så legg merke til dette, som sagt. Dette, det den stokastiske variabelen som har en sannsynlighetsfordeling. Det x-en som sådan. Som for eksempel beskriver antall suksesser, sånn som det I tilfellet her, det den som har den gitte sannsynlighetsfordelingen. Og det skriver vi sånn, x, en sånn bølge som det der, bin. Det betyr at den der har en fordeling, og den binomial fordelt med de to parametrene. Stokkvaria, som antall suksesser. Og P liksom sannsynlighet for suksess. Og N lik totalt antall hashtagene der. Ikke bare det vi bruker på Twitter, som sagt. Det et antall, totalt antall forsøk.
Og så kan jeg kanskje også skrive inn her. Hva NX for noe? Jeg bare skriver det med ord I her nå. Det binomialkoeffisienten. Bin-koef. Det at den der lik noe fakultetsuttrykk. At det lik en fakultet delt på noe andre fakultet. Ikke så veldig viktig I denne sammenheng. For det vi må vite hva det her for noe. Det her antall kombinasjoner når hvilke to krav oppfylt. Binomialkoeffisienten beskriver hvilken situasjon fra kombinatorikken I kapittel 3. Situasjon 3. Hvis vi skriver en treer her da, så vet vi hva det betyr. Og hva den situasjonen? Med eller uten? Tilbake? Uten tilbake? Ordnet eller ikke ordnet? Ikke ordnet. Som sagt, at en binomialkoeffisient inngår I en binomialfordeling til en stokastisk variabel x, ikke så urimelig. Den inngår også andre plasser, skal vi komme tilbake til, men også her. Hvis vi nå alle sammen slår opp på side 167, så ser vi hvordan en typisk sannsynlighetsfordeling ser ut I binomial sammenheng. Og legg merke til en ting. Den her glatt? Den her diskret eller kontinuerlig? Den her diskret eller kontinuerlig? Den diskret, ja. Hvorfor en diskret? Ja, jeg tror jeg hørte et bra ord. Det hakket, ja. Det stemmer. Og det på en måte tellbart. Vi kan telle. Alt sammen dreier seg om telling her. Vi har et spesifikt antall forsøk. 5 forsøk totalt og 3 suksesser. Hvis vi nå ser på denne oppgave 1 I øving 5, hvis du har den foran dere, og så ser vi på den øvingen, øving 5, og så går vi på det arket her nå, så går vi på binomial, som den første, så ser vi da at de fleste her, de hakkete. Og de hakkete de aller fleste, bortsett fra den aller siste, som hvilken fordeling? Normalfordeling, ja, og den ser sånn ut, og den helt glatt, den kontinuerlig. Den kan ha hvilke reelle verdier som helst. Og der ser vi da hvordan fordelingen Hvis vi har 5 forsøk, og suksessansynligheten 1/2, så heller vi til helt inn I kroken her. Hvis vi øker antall forsøk, så blir det en røde her, og da blir det sånn. Hvis vi øker fra 20 til 50, for der det 50. Hvis vi har 50 forsøk, så ser det ut akkurat sånn som den grønne her. Så da ser du hvordan den her blir skjøvet lengre og lengre ut når antall forsøk øker. Og hva tror dere 100 igjen sånn cirka, hvis vi har 100 forsøk? Ligger det til høyre eller til venstre for den grønne? Til høyre, ja, det ligger sikkert her ute et sted. Så når antall forsøk,
Så den dynamiske effekten, skal jeg til å si, det har på en sannsynlighetsfordeling, faktisk å pushe den litt til sides. Ok, la oss ta et eksempel, for det her var mye teori, og vi går på side 108, som en oppgave som hentet fra Sportmanagement. Eksempel side 168 i kompendiet. La oss se på en fotballspiller som prøver å score mål i løpet av en fotballkamp. Spilleren har en skåringssannsynlighet på 25% for hvert skuddforsøk mot mål. Sannsynligheten antas å være den samme for hvert skudd. Der har jeg lyst at vi skal blunke en ekstra gang. Sannsynligheten antas å være den samme for hvert skudd på mål. Suksessen her er suksessen da, assosiert med en positiv hendelse, for det er positivt hendelse som skårer mål da. Og den antar vi per antagelse da, det en litt forenkling av virkeligheten, men det ikke så verst heller. At hver gang du skyter på mål, så det omtrent samme sannsynlighet for at du skårer. Samme sannsynlighet. Nå begynner vi å lukte litt biominal her. Uansett om det foregående skuddet gikk i mål eller ikke. Alle skuddforsøkene er med andre ord uavhengige. Så her ser vi at det litt forenkling av virkeligheten, fordi at hvis en fotballspiller bommer på et mål, så det litt mer selvtillit og sånne menneskelige faktorer, som gjør at du kanskje har litt mindre sannsynlighet for å score når du får en sjanse 10 minutter etterpå. Man vil eliminere sånne sånne små effekter så der, selv om man kanskje kan være stor, for å forenkle situasjonen litt, for å modellere virkeligheten. Og en modell kan være god eller dårlig. Men dette er i hvert fall en OK-modell. Vi antar at spilleren har 4 slike skuddsjanser i løpet av en kamp. Og så definerer vi den stokastiske variabelen. X er rett og slett slik antall mål som skåres av spilleren i løpet av en kamp, dersom man får 4 skuddsjanser i løpet av kampen. Altså antall mål i en 4-sjanseskamp. I en 4-sjanseskamp. Antall mål, rett og slett. Oppgave A. Finn P av X, og vi skal finne P av 1, P av 2 og P av 3. Hva tolkingen av P av X hvis du skal si hva det her betyr? Hvis du skal si hva det her betyr på godt norsk, hva betyr dette? Ja, sannsynligheten for at den spilleren her går av bana uten å ha skåret mål. Det er det det betyr. Og P av 1? Ja, sannsynligheten for å score 1 mål i løpet av kampen. Greit. La oss prøve å løse den der, og jeg tror jeg vil viske ut noe, for jeg brukte litt lang... litt mye plass. Så vi husker, håper jeg, definisjonen av X, det bare antall mål. Løsning. Selv om vi så langt bare har lært om en binomialfordeling, så er det mer sannsynlig at det er det her. Men metoden vi skal gjøre nå er at vi må analysere situasjonen for å se hvilken av disse 4 her, hvilken av disse 4 sannsynlighetene her, for i hvert fall i vårt kurs så begrenser vi oss til dette da. Hvilken av disse 4 beskriver denne situasjonen best? Ok, og da går vi tilbake igjen til kompendiet og prøver å se hva som er situasjonen her. Det er da at hvis vi ser på 1, P det er
suksesssannsynligheten, og I tilfellet her så var det 25% sannsynlighet for at et gitt skuddforsøk faktisk går I mål. Så det suksesssannsynligheten her, det 25%. Jeg vil kanskje skrive det på en litt annerledes måte. Jeg vil skrive at det bare sånn. En, to mulige utfall, mulige utfall. Det mål eller ikke mål. Så der ser vi da at et skuddforsøk det kan enten gå I mål eller ikke mål. Og allerede der så begynner vi å lukte at det bare at det litt biominal allerede der. Og at kan vi føye til her da som en parentes at P 25%. Og som vi ser I oppgaveteksten her den samme for hvert skudd, altså sannsynligheten for å score den samme for hvert skudd. Altså P lik 0,25 for alle skudd. Alle skudd på mål. Og da begynner det å lukte enda mer binomial situasjon. Ikke nok med det. Vi antok, det litt forenkling av virkeligheten, men det ok, at et skudd helt uavhengig av det andre. Så vi antar også uavhengighet. Og det siste da at vi har et bestemt antall forsøk, og her det fire. Ja, nå visker jeg akkurat ut det da, men det fordi at det var en fire sjansers kamp. Så det betyr at når vi har en fire sjansers kamp, så det fire forsøk på å score mål, vi har fire forsøk på å gjøre suksess. Detta gör att den stokastiska variabeln som I tror ska spandera på om att skriva här x är lik antal mål I en fyra chansers kamp. Jag tror vi må ha den uppe här. Och det är den x:en, den stokastiska variabeln som har en gitt sannsynlighetsfordeling, og dette binder NP, og Nilsen her 4, og P-en 0,25. Og hva sannsynligheten for at vi går målløs over gjennom en kamp. Da bruker vi bare definisjonen på den her og setter inn I formelen. Det vanskelige her egentlig å skjønne at situasjonen biominal, eller kan på en god måte modelleres med en biominalfordeling. Og da sannsynligheten her, det N0. Og så hva ja, og så det P 0, 1 minus P, 4 minus 0. Enig? For x-en vår, det den. Null mål. X-en lik 0. At vi går målløs, x lik 0. Hva Nils 0 I biominalkoeffisient sammenheng? Ta og slå inn 77 0 på biominalkoeffisienten på kalkisten her og nå.
og si hva slags svar dere får om dere tar 77-0. Si det høyt. Ja, det rett. Uansett hva Nils og det 0, så blir det 1. Så det her blir 1. Kan dere prøve på alle sammen? 77-0 på biominal. Da skal dere få 1, uansett hva Nils er. Prøv med 77 et bra tall. –0,25 opphøyd I nullte, gange 1 minus 0,25, opphøyd I 4, og så setter vi inn det. Og så får vi et tall, og det kalkisarbeid, og det 0,25. To strek foran og to strek bak. Skal vi ta P av ett til da. Oppgave David. P av å score 3 mål. Da ser vi hva det blir. Det blir Nils 3 gange P I suksess sannsynligheten I tredje for det 3 mål. Gange fiasko-sannsynligheten, og hvor mange fiaskoer skal vi ha? Jo, vi skal ha 4 minus 3, som 1 fiasko. Det betyr at av våre 4 skudd, så går 3 I mål. Og nå kan vi sette inn for N her, som I vårt tilfelle 4. Så sette inn 4-3, hva får dere? Får det, ja. 4, ja. 4 gange 0,25 opphøyd I tredje, gange 1 minus 0,25 opphøyd I 1. Da kommer kalkisen inn I bildet. Dette kalkisarbeid. Og dette det jeg håper og forventer at dere greier I øvingene og I andre sammenhenger. Satt inn her og får 0,05. To strek foran og to strek bak. Og da ser vi at ting liksom fornuftig da, og det å score 0 mål jo ganske høy sannsynlighet. Og det å score 3 mål mye mindre sannsynlighet, så vi ser at det liksom rimelig fornuftig da, på mange måter. Spørsmål til eksempelet. Spørsmål til biominal sannsynlighetsfordelinga. Ja, det var et veldig godt spørsmål. Jeg skal gjenta spørsmålet. Og spørsmålet var, slik jeg oppfattet det, har du noen tommelfingerregel I en tall eller en variabel som opphøyd I nullte? La oss se på det. Det var et godt spørsmål. La oss se på det. Alle som har kalkis med seg, ta 7 opphøyd I nullte. Ta 13,23 opphøyd I nullte. Ta minus 2 opphøyd I nullte. Minus 2 opphøyd I nullte. Hva får dere da? Alle som får minus 1. Hva dere får? Minus 2 opphøyd I nullte. Dere får minus 1. Bra. Dere må sette parentes. Minus 2 opphøyd I nullte. Hva dere får da? Ja.
Uansett hva x er. Hva er x opphøyde 0 til? Veldig bra spørsmål. Veldig bra spørsmål. Et hvilket som helst tall opphøyde 0 til er 1. Veldig godt spørsmål. Det så bra at jeg har lyst til å repetere det. Og spørsmålet var om du har det her Nils Nils i binomial. Hva dette her lik alltid? Prøv 77. Prøv 77. Ja, helt rett det. Det en. Og det fordi at hvis du har Nils på x så det per definisjon n-fakultet delt på x-fakultet, Nils minus x-fakultet. Men hva hvis Nils og x de samme? Hva får vi da? Da får vi Nils-fakultet delt på, og x jo samme som Nils. Nils-fakultet. Og da blir det Nils minus Nils fakultet. Og hva Nils minus Nils fakultet? Altså null fakultet. Null utropstegn. Kan dere høre, finne ut hva det er? Ja, det en, ja. Null fakultet er alltid en. Så dette her, det lik en. Og hva Nils fakultet delt på Nils fakultet? Når Nils og X er de samme, så det helt riktig. Da det en. Veldig gode spørsmål. Det helt riktig. Vi skal repetere litt så egenskapene der. Og jeg tror vi skal gjøre følgende ting. Dere trenger ikke å slå opp i kompendiet, men det kan jeg gjøre for dere. Og hvis du går hit, og så skriver vi Pino. Det var på kapittel 3. Så skrev vi noe om egenskapene til binomialkoeffisienten. Det i kapittel 3, som sagt, dere trenger ikke å slå opp. Det der definisjonen på binomialkoeffisienten, sånn som vi har sagt. Hvis vi blar litt ned, så ser vi hva 5 fakultet betyr. 5 fakultet 1, 2, 3, 4, 5 og gange. Uansett hva som står her oppe, så lenge det står 0 der, så det her ikke 1. Det helt rett spørsmål. Så lenge det står 1 der, så blir det samme som Nils, når dette Nils. Og Nils, Nils er alltid det samme som 1, sånn som han her oppe har sagt, det helt rett. Helt rett. Dette en del av egenskapene til binomialkoeffisienten, som vi lærte om i kapittel 3, når vi gjorde kombinatorikk, altså telle antall kombinasjoner. Suksess, fiasko, suksess, suksess, suksess. Det en kombinasjon. En annen kombinasjon. Fiasko, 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 suksess, suksess. En kombinasjon. Så teller vi det her for hånd, og så får vi 10 sånne kombinasjoner som vi så. Og så regner vi på litt generelt med binomialkoeffisienten, og så ser vi at det stemmer. Og da ser vi at binomialkoeffisienten, det den som beskriver situasjonen når vi har uten tilbakelegging, og ikke ordnet situasjon. La oss gå tilbake igjen til kompendiet vårt og se på et eksempel. Nå går vi fra sportmanagement og tilbake til økonomiens verden og går på side 171. Og på side 171 så dreier det seg om revisjon. Et tilfeldig utvalg av 150 bilag. Vi gjør et tilfeldig utvalg av
tilfeldig utvalg av 150 bilag fra en revisjon. Dette tilfeldige utvalget på 150 slik at sannsynligheten for at et gitt bilag har feil 2%. La videre. 172. Og da kan vi gjerne skrive opp, for det veldig sunt å skrive opp hva den stokastiske variabelen definert ved. Og det en av de få tingene jeg har lyst til dere skal skrive opp fra oppgaven. Antall bilag med feil. Og det på en måte en suksess da, det å finne et bilag med feil, det ser vi på som suksess. Det bare en merkelapp. En suksess jo ikke bra i denne, positivt i denne sammenheng, men det gjør ingenting. Hva sannsynligheten for at ingen av de 150 bilagene har noen feil? Hva sannsynligheten for at kun ett av dem feil? Og en del sånne spørsmål vi skal svare på. La oss gå rett på løsningen. Eller vi kan skrive opp P lik 0,02. For det var 2% sannsynlighet for at når vi plukker et tilfeldig bilag fra en stor bunke eller noe sånt, så inneholder det feil. Og det de samme hele tiden. Skal finne P av x lik 0. P av ja, x mindre lik 1 for eksempel. Og P av x større enn lik 2. Løsning. Nå bare gjør vi det her litt overfladisk denne gangen, fordi at det her var akkurat som før. Vi er nødt, før vi starter, analysere situasjonen for å finne ut hvilken, og for vårt tilfelle da, av disse fire sannsynlighetsfordelingene er det som best beskriver den situasjonen vi står ovenfor. Og som vi skjønner, altså, vi ikke har lært så enda da, om mer enn denne. Men tankegangen her er viktig. Ok, hvor mange mulige utfall er det her? Det to, og hvilken utfall er det? Ja, enten så finner vi feil i det tilfeldig trukne bilaget, eller så gjør vi det ikke. Vi teller ikke antall feil i et bilag, vi bare skiller mellom feilfrie og ikke feilfrie. Og vi antar per antagelse i oppgaven, og der må vi liksom gå tilbake i oppgaven og se hva som står i teksten, at et gitt bilag har feil, 2%. Så det per antagelse, så den her den samme for alle. Samme for alle forsøk. Og forsøk her, det altså å trekke et bilag fra en bunke eller et eller annet. Og her har vi uavhengighet hvis vi har en bunke, altså om vi trekker et bilag som har en feil, så påvirker ikke det om det neste vi trekker også er feil eller ikke har feil. Så uavhengighet har vi, og vi har et bestemt antall forsøk, og hvor mange forsøk er det vi har her totalt? Det stemmer. Vi har et tilfeldig utvalg på 150 bilag, så når vi har en sånn bunke med bilag, 150, så er det våre antall forsøk. Skriver det veldig enkelt. 1, 2, 3, 4. N er lik 150 forsøk her,
Så det en sånn bunke som dette regner jeg med. Og sannsynligheten for feil 2%. Noen som revisorer her som vet hvor stor sannsynlighet det For dette litt gjetting fra min side da. 2% sannsynlighet for å finne feil i et bilag i revisjonssammenheng. Det et fornuftig tall? Noen som har feeling med det? Men vi kan i hvert fall anta det. Nå har vi kommet veldig langt. For her ikke situasjonen at vi har en sannsynlighetsfordeling, sånn som vi har hatt det i tidligere oppgaver. Da har vi en sannsynlighetsfordeling basert på historiske data, eller hva det skulle være. Men her har vi en situasjon som beskrives av en elementær sannsynlighetsfordeling. En av de fire i vårt kurs da. Og hvis det beskrives av en sånn elementær sannsynlighetsfordeling, da slipper vi hele tiden å gå tilbake til jordas opprinnelse når vi skal finne for eksempel forventning eller varians eller sånne ting. Det veldig enkle, korte formler da. Skal vi snart komme tilbake til. Så det faktum at vi har greid å gjenkjenne situasjonen som en elementær sannsynlighetsfordeling, det gjør oss i stand til å, eller det sparer oss for veldig mye arbeid. Elementær sannsynlighetsfordeling. På samme måte i matematikken så har vi også elementære funksjoner, som for eksempel sinus og kosinus og eksponensialfunksjon og sånn. Og i den analogien så kan vi se på det her på en måte som en av de elementære sannsynlighetsfordelingene. Dette et stort tall. 150. Og da kan vi sette inn tall, så legg merke til en ting. Skriv først opp formlene, og så tall. Ikke kjør på og gå rett på sak med tall. Det veldig sunt å skrive opp den formelen her, for da skjønner jeg hvordan dere har tenkt. Hvis dere skulle gjøre en feil, så skjønner jeg at okay, det bare tastet inn på kalkisten feil, og jeg skjønner at han har brukt rett formel. Det mindre enkelt for meg å skjønne hvis du går rett på sak. Og hva blir dette? Nils 0? 1, ja. Du trenger ikke å regne på en gang. Det binomialkoeffisienten. Når den ene Nils hva som helst, og den andre 0, så blir det alltid 1. P0 til 0,25 oppe i 0 til 1, så vi trenger ikke å skrive noe der helt faktisk. Gange 1 minus 0,25 opphøyd i 150. Og det blir ganske mye. Og det et ganske stort tall, og da setter vi inn i kalkis. Beklager, det var fra det samme. Jeg hadde det andre eksempelet i hodet. Takk. 0,02, ja. 0,02. Og da blir det her 0,0483. Skal vi gjøre et eksempel til her. Hva P av x mindre lik 1? Følg med den overgangen her nå, den ekstremt viktig. For det her et typisk eksempel jeg skal spørre dere om. Til overgang for eksempel. Kan dette være et negativt tall? Nei, det ingenting som heter minus 7 bilag. Men kan x'en være 0? Ja, det kan hende at alle våre 150 bilag feilfri, og da har vi ikke funnet en eneste feil.
dere enige at x mindre lik 1 det samme som sannsynligheten for 0 eller sannsynligheten for 1? Så det å få en feil eller mindre, det samme som å få null feil, eller som pluss, sannsynligheten for å få en feil. En gang til, for den her viktig. Hvis vi skal ha sånn tullesammenheng da, mellom norsk og matte, det var riktig sammenheng, egentlig. Dere enige at liksom pluss på en måte eller, og ganging ja, bra. Pluss eller, og ganging og. Kjøper dere da at sannsynligheten for å få ett eller mindre feil i den bilagen det samme som sannsynligheten for å få null feil eller sannsynligheten for å få en feil. Hva sannsynligheten for å få null feil? Det fant vi der. Og det likt 0,0483 pluss sannsynligheten for denne, og det var i oppgave vi skulle regne på, som var 0,14. Vi bare hoppet over den, for den var så lik. 78. Satte vi inn her, og får 0,1961. To strekk bak, og to strekk foran. Er dere enige i det der? Nå skal vi gjøre en kjempeelegant ting til. Er dere enige i at å finne to feil eller mer, det det samme som 1 minus sannsynligheten for, jeg må skrive på andre linjer for dem på kamera, vi må få med seg det der, lik 1 minus p av x mindre enn eller lik 1. Kjøper dere den? La oss skrive det her på en litt annerledes måte. La oss skrive det her på en litt annerledes måte. Er dere enige i at sannsynligheten for at x mindre enn lik 2 pluss nei større enn lik 2 pluss sannsynligheten for x mindre enn lik 1 det må være 100%. Er dere enige i det? Så bare setter vi den karen her over hit. Og når vi har flyttet en størrelse fra den ene siden av ligningen til den andre, hva må vi huske på da? Skifte fortegn, bra. Slik at da blir det her, p av x større eller lik 2, det samme som 1 minus p av x mindre eller lik 1. Men det jo det samme som 1 minus, og hva den tingen der? Yes, det 0,1961. To strekk bak, og to strekk foran. Legg merke til hvor elegant og lite jobb og lite arbeid det å regne ut mange størrelser når vi kjenner elementære sannsynlighetsfordelinger. Før dere går, dere enige i at det mye mer arbeid når vi har en tabell med for eksempel simultane sannsynlighetsfordelinger? For da må vi bruke definisjonen og summe over alt mulig rart.
og vi får liksom en siende regning. Det fordi at da kan ikke situasjonen alltid beskrives ved hjelp av elementære sannsynlighetsfordelinger. Og hvis det ikke det, så må vi bare ty til the old fashioned way. Og da det mye arbeid. Og det en bra måte å gjøre ting på, men det mye arbeid. I morgen fortsetter vi en forelesning, og vi har øvingstime i morgen.